Hei, da har det seg sånn at jeg på tur inn på Stortinget her. Og da skal jeg møte naboen min, Lisbeth, fra bygda mi, som jeg så stolt av. Hun jobber da inn her, og kanskje vi heldige å få lov til å møte noen av arbeidskollegaene hennes. Så kom igjen! Ja, nei. Åh, dagens litt. Ja, like måte. Går det bra? Ja, det vet jeg jo at det gjør. Ja, det går kjempebra. Hei, Sam. Jeg kommer bak for deg. Ja, hei, Jonas. Hei, det er det, Jonas. Jonas, så hyggelig. Hyggelig. Du fant veien hit? Ja, til slutt. Første gang det gjør, så er det kjempeartig. Skal du være med på kontoret? Ja, men jeg skal spørre den igjen først. Ja, ja, ja. Du skal stemme nå. Det er kjempebra. Går det fint? Ja, litt sånn spesielt å se en fyr som har sittet på TV-en i alle år. Velkommen hit. Nei, det er jo ikke så langt da. Nei. Det tar jo kanskje 7 minutter å kjøre. Ja, ja. Så hun bor jo på Nordborgsfjord. Og jeg bor jo på en plass som heter Hollut. Akkurat. Så det er jo forholdsvis nært da. Ja. Men det var veldig, veldig fint i Bindalen også. Du må sette deg en sånn kaffekopp. Ja, takk. Det er veldig ja. Fint. Sett over her, så. Du kan få en kaffe i går, Lisbeth. Kan jeg få kaffe? Det høres veldig godt ut. Skal du sette? Sett deg her, du skal jeg sette. Det går bra. Sånn. Nei. Men fortell meg, Lisbeth, da vi gikk tur utover på den der ånda, liksom, utover der. Nei, han, ja, slekt på noen gang, jeg er fra Engen, kaller jeg meg en gang. Ja, Otterika. Otterika, vi stoppet før, for det var sånne skodd ut i Otterika. Ja, for det var ikke noe å se det, ja. Nei, så da, han har jo syklet ned der, så vi kommer ut til ham. Engen, ja. Det er det Ruben som... Jo da, det er jo bestemora mi da, som er der i bra min. Han i bestefaren min, han brukte å gå fra en plass som heter Bindalsede da. Ja. Det er veldig langt da. Ja, ja. Så han gikk sikkert flere mil, og så rodde han over fjorden. Ja. Og så gikk han da flere mil igjen for å komme til henne da. Ja. Når han var i 10-årene. Ja. Da var det andre tider da, vet du. Ja, jeg husker han ble redd, vet du, de som var lokalbefolkningen her. For det kom liksom en mann gående i mørkere på fjellet. Og det var bestefaren din? Ja, ja, kjempeartig. Og han var på TV for 14 dager siden. Ja, han var gubben, kom til Oslo. Han kalles han gubben. Ja. Så bestefaren din er gubben av Bindalen, og du er Bindalens store sønn. Ja, det er det du er nå, du skal lese deg navnet hos avisa. Ja. Så det er veldig bra, altså. Vi er så... Så Bindalen leverer både fiskeriminister og store... Ja, det er kult da. Ja. Det er veldig tøft. Så Bindalen er et viktig sted. Ja, det er det. Det er helt uten tvil. Nei, det er utrolig artig med denne gang, for han... Jeg skulle fortelle litt selv om hvorfor at du har vært så flink som du er, og hatt den ståpåviljen som du har hatt, da. Nei, det startet jo, vet du, allerede i 8. klasse, da. Ja. Det var liksom musikk da, for når du kom i ungdomsskolen så fikk du liksom spille trommer, og ja. Når vi var i barneskolen så var det litt mer sånn teoretisk bit i musikk da, så sønte vi og bare spille blokkfløyt og litt sånne her ting, det synes ikke jeg var så kult da. Så kom jeg i ungdomsskolen, og da var det da en lærer som heter Kjell Eivind Grande. Og han var veldig sånn ildsjel for musikk da, og la det opp sånn at musikktimene, for det var jo én time med musikk i vekka, vet du. Ja. I utgangspunktet. Ja. Men så la vi det opp litt løpet sånn at vi fikk at vi ventet da i 3 vekker, og så fikk vi 3 timer musikk i slengen da. Ja, okay. Sånn at det skulle kjennes ut som at det var, at vi hadde mer musikk da. Ja. Og jeg husker så godt for det at jeg var jo litt, jeg ville jo bare spille trommer. Mm.
Og han pushet meg på det, jeg skulle ikke prøve å synge litt da, for han har hørt meg litt sånn i gangene og... Mm. Nei, jeg tenkte bare at det vet jeg ikke om jeg taklet da, for det var jo ganske mange som var litt flinke å synge i klassen. Sånn. Og han bare, nei, men jeg tror du har et trener, så jeg vil at du skal prøve. Og da startet jeg liksom med fullt da. Ja. Da første opptiden var på en sånn juleforestilling da på skolen. Ja. Og da fikk jeg hele tenningen på det liksom. Ja. Så det var helt fantastisk artig. Og det vises jo bare det at, sånn som meg da, som ikke var så flink i fag som generelt på skolen, matte var jo verst. Ja. Det var skikkelig dårlig. Ja. Og da tenker jeg bare at man trenger ikke nødvendigvis å ha alltid flinke lærere i matte. Nei. Så lenge at du har sånne lærere som han, som faktisk har fått meg dit jeg er i dag. Ja. Så læreren din som har brakt deg fram. Mm. Og det som jeg vet, men til elevene er flinke i matte også. Ja, flinke i matte også, ja. Læreren er det i hvert fall. Og det tror jeg Adrian egentlig er. Men det er en historie som Adrian og mange andre på denne skolen, som ungene min har jo gått til. Ja. Og det at han til elevene har bruket musikk aktivt for at noen kan ta mestring uansett. Og det at de føler at de i hvert fall er flinke på noen ting, har gjort at de blir flinke i andre ting. Og nå var det faktisk en artikkel i dag, forskningsartikkel, som fortalte at estetiske fag i skolen er kjempevektig for at du også skal bli flink i matte. Ja. Og det handler selvfølgelig om mestringsfølelse. Ja. Og det vil jeg si at Adrian er jo det absolutt beste eksempel. Han legger jo an til å vinne The Boys nå da, på TV2, som er... Du har kommet til semifinalen. Ja, det er godt. Hadde du regnet med det når du startet da? Nei. Nei, du er like overrasket da. Du skjønner egentlig ikke hva som har skjedd, du. Jeg blir like overrasket hver gang, så... Han har vinnet på flest seerstemmer da. Når er semifinalen da? Den er jo på fredagen. Ja. Og da har de satt opp buss. Fra Bindalen? Ja. Så da kommer hele Bindalen ned til Oslo? For 14 dager siden så var vi mellom 60-70 stykker. Ja. Bindalen, ja, som var nedover hjemme. Det er så sykt å tenke på, hele... Så Bindalen stiller opp for deg, ja? Ja, det er det som jeg vet. Det er klart det er kjempestemning Bindalen også. Ja, at jeg kan inkludere bygda på den måten som har vært gjort da. Og ikke minst den som har stått på liksom, i bakgrunnen før meg da. Det er helt ubeskrivelig artig. Men du må bare være veldig stolt, vet du. Veldig glad fordi at du har kommet så langt, og fordi at Bindalen er så stolt av deg. Ja, det er helt fantastisk. Nei, så nå skal han nedover. Så han er Lars, han som vil ha deg med på gåsjakt. Ja, han er. Han er bestekompisen hans da. Ja. Så han organiserer, så nå kommer han. Lars skulle ha meg ut på å skyte gås 4 om morgenen. Det var ikke du med på, altså. Altså, jeg hadde kanskje vært med hvis det ikke var den dag vi skulle reise. Ja, det var. Men det hørte ganske morsomt ut å ligge ute ved... Det er å skyte gås. Du har vært med, du har det ikke? Nei, jeg har ikke vært med. Nei, jeg har ikke... Vi ligger med hagle da, bak med noen sånne... Det var ute ved sjøen, var det ikke? Nei, jeg er ikke noen jakter. Nei. Du synger, du. Jeg synger, ja, det er bra. Men jeg kan være med på tur, langt ganger. Og det er jo kjempeartig. Feske og sånt. Men hvordan lærte du matta? Ja, det er... For det er veldig viktig, det må du fortelle nå, det er veldig så viktig som å... Jeg hadde jo ikke interesse, jeg vet ikke hvorfor det ble sånn, men jeg var ukonsentrert til unge av skolen. Og jeg tror læreren prøvde iherdig for å få meg til å bli litt mer, og prøvde masse metoder og sånn. Og, men jeg var bare ikke, jeg var ikke så skarp det altså. Men det er jo, vet du, man har jo forskjellige egenskaper. Ja, men så lærte du masse etterpå, da? Nå er han jo lærling på Sundhengsgården. Ja, altså nå er jeg for... Han har jo fått utlærling på han, ja. Hva skal du bli, Rød? Lærling på hva da? Laksoppdrett, ja. Det er laksoppdrett det går i Bindalen. Ja. Ja. Så bruker du å si hvilket yrke. Søng og jobbe med laksoppdrett. Ja, jeg har hatt det kjempefint de to siste årene. Men jobber du på den der, på det oppdrettsverket? Ja, jeg har skjønt. Ja, det er på Kinkalai-Hansen. Så Bindalen er helt i 100, og på fredag går det helt av skapsen. Ja, jeg håper at det blir liv der. Nei, så nå har de satt opp buss, og all ungdomsskoleelevene i kommunen har tilbudt gratis tur nedover til Kinkalai-Hansen. Ja, det er jo kjempeartig. Så vi har vært i sponset av både kommunen og Kinkalai-Hansen da. Ja. Og det ble helt... Det ble så bra når jeg hørte, for at... Jeg trodde aldri riktig. Jeg hadde ikke tenkt på det helt annet, liksom. Nei. Og nå skjer det, da.
Så det er helt sykt. Ja, de gleder seg, Jørgen og minstemann skal jo med over. Veldig bra. Skal du se på The Voice på fredag? Jeg må nesten prøve å få til det da. Jeg mener at jeg har ikke sett på det før, men jeg har hørt om Adrian, og Lisbeth har fortalt meg. Og så skjønner jeg at det kjempestemning I Mindalen. Jeg var der I sommer, det en fantastisk kommune, en veldig fin plass I Norge. Mm. Men som ikke så mange har vært på, ikke så stor. Og der stemningen nå helt I taket, fordi Adrian har kommet så langt. Mm. Nå, og det bare at de skal sette opp buss og kjøre alle sammen inn fra Mindalen til Chateauneuf for å kunne være med på fredag, det ganske stort. Mm. Vi jo rett og slett folk, da. Det jeg merket. Ja. Så det skjønner jeg godt at folk liker oss, da. Ja, men jeg tror det viktig når du sier at de som seg selv, de kommer lettere igjennom, ikke sant? De som prøver å gjøre seg til, de blir... Ja, det blir gjennomskuet med... Det blir ikke helt ivare, vet du? Nei. Det er viktig at man lever et produkt som bra, da. Så jeg bruker all mye tid på det, da. Ja. Og det har du gjort, for det klart at, at du den som har fått mest stemmer. Publikumstemmer. Ja, det jo fordi at han leverer, og folk opplever. Nei, det ikke det, altså. Men nå må det ikke bli liksom kjør deg mot I halsen. Nei, jeg har kjent at stemmen, at når du søng hver dag, sånn intensivt. Ja, så sliter du på stemmebåndet. Ja. Tusen hjertelig takk for at vi kom hit på besøk til deg, og kjempeartig. Og det, jeg har ikke trodd det før 2 år siden at jeg skulle stå i Stortinget, så tusen hjertelig takk for det. Takk for besøket. Lykke til om fredag. Vi mange som heier på deg, og vi skal stempe liv.